Velkommen. Så jeg ville ha det på video, at jeg mener alvor når jeg sier det at oppgavene på eksamen er gjenspeiles av øvingene, så da, hvis dere gjør øvingene, så har dere et godt utgangspunkt. Og jeg ville ha det på video når jeg sier, for eksempel kan øving 6 være viktig. Eller andre øvinger. Så gjør det skikkelig, og regn gjennom gamle eksamensoppgaver. Og nå skal vi gjøre oppgave 2. Det er da en lagerstyringsoppgave, så det er aktuelt for dere som er logistikere, men det er helt tilsvarende også for økonomi. Det koster penger å ha varer på lager. I denne oppgaven skal vi kun se på kostnadene forbundet med lager- og bestillingskostnader. Antatt lagerkostnader for en gitt periode er gitt ved HQ halve, og bestillingskostnadene er DS delt på Q, slik at totalkostnaden, og det her er så viktig at jeg har lyst til å skrive, totalkostnad som funksjon av Q. Dette her er en funksjon av en variabel. Så det er kapittel 1 stoff, dette her, og kapittel 2 og derivasjonen er jo skal vi komme til. Men den er gitt da ved lagerkostnad, som er H halve gange Q, pluss DS delt på Q. Så det er liksom hovedligningen vår, og den får vi bare oppgitt, og vi mener oppgitt, så mener jeg da gitt i fanget. Skal ikke bevise den der på noe som helst måte. Det er utgangspunktet vårt. Og i øving 5 eller var det 3 eller 4, husker ikke, så hadde vi et ekstra ledd her. Så var pluss D ganger C, tror jeg. Så i øvinga hadde vi et litt ekstra ledd, men det har vi ikke her. Det er borte her. Vi har ikke mye til det ganger C-leddet som vi hadde før. Så er dette her en annen oppgave egentlig, eller? Er det det som er vrien? Hvis det har stått D pluss C, D, eller D pluss D ganger C her nå, David ganger Klaus, og så skal vi Q-derivere den her. Hva skjer med leddet her da? Det er borte, ja. For her er ikke Q-avhengighet. Så i forhold til derivasjon og optimum, så spiller det ikke noen rolle om vi har med det der konstantleddet der, for det er konstant i forhold til Q. Så det var en liten vri da. Men vi blir ikke skipplet av det, håper jeg. Og så forklarer jeg alle symbolene, da Q er ordrestørrelse. Så Q er ordrestørrelse, det er fryktelig viktig. Jeg har ikke lyst til å skrive ned alt det andre greia her. Dette har jeg ikke lyst til å skrive. Men denne er så viktig at jeg har lyst til å skrive det opp, fordi at skjønner vi hva Q er, så forstår vi oppgaven. Hvor Q er lik ordrestørrelse. Ordrestørrelse, altså quantity, står det for. Quantity. Oppgave A. La oss se nærmere på hvert ledd. Når Q øker, det er sånn øker min oppgave for å forstå hvordan retningen det står. Og da er oppgave A, romertall 1. Og det er Q øker. Hva skjer da med lagerkostnaden? Og dette er jo lagerkostnaden, har vi sett. Dette er lagerkostnaden. Når vi har Q som er ordrestørrelsen, og vi tar store ordre, hva skjer når Q øker? Hva skjer med lagerkostnaden? Den øker. Den øker, ja. Da vil H halve Q øke. Ferdig. Trenger ikke noen regning på å ta. Her trenger vi ikke å kladde en gang, for det er så enkelt.
Det var litt vanskeligere i oppgave 1, så der kan vi kladde for oss selv. Man trenger ikke ha det inn i innføringen hvis du ikke absolutt vil. Får hverken mer eller mindre poeng på å ta det med. Men her er det så enkelt at vi bare skriver det opp. Og det skjønner vi jo. Hvis du har et stort lager, så øker kostnadene selvfølgelig. Det er den veien det går. Så romertall 2. Igjen da, Q øker. Og hva skjer da med ordrekostnaden? Altså kostnad per ordre. Blir det kostnaden per ordre større eller mindre når ordrestørrelsen Q øker? Den vil minke, ja. Så den, da vil DS Q minke. Og det skjønner jo, altså hvis vi litt tullete sagt da, bestiller en og en enhet, altså ett og ett dekk da, det var det vi skal komme frem til senere, tror jeg. Hvis vi bestiller ett og ett dekk, så får vi alltid en sånn oppstartskostnad og ordrekostnad som vi får hele tiden, at hver gang vi gjør en bestilling, bare det å gjøre en bestilling koster 200 kroner eller hva verden det var. Det koster i hvert fall noe. Og hvis du gjør da fryktelig mange for hvert dekk, eller hvis du har 1000 dekk om gangen, så blir jo ordrekostnaden per dekk fryktelig mye mindre. Derfor så er den her i kjelleren her, da går den nedover. Slik at den her går oppover, øker når Q øker, og den minker. Det betyr at dette er to effekter som trekker i hver sin retning. Og da liksom, hvor er optimum her da? Hva er det beste ordrestørrelsen for å minimere kostnaden? Da har vi et minimum et eller annet sted. Men det jeg sa nå er bare en ekstra opplysning. Dette her er nok å skrive på eksamen. Ferdig med oppgave A. Vis at optimum, og her har jeg gjort det litt vanskelig, det er jo selvfølgelig minimum vi snakker om. For det vil jo ha kostnaden så liten som mulig. Er gitt ved det der. Slik at ordrekostnaden og lagerkostnaden er lik ved optimum. Hvordan skal vi angripe en oppgave her, i prinsipp? Derivere, ja. Det er helt rett. Hva skal vi derivere? Hvilken funksjon er det vi skal derivere? Det er den der, ja. Det er den vi skal derivere. Og hva er det vi skal derivere den med hensyn på? Det er Q, ja. Og i optimum. Hva er den deriverte med hensyn på Q akkurat i optimum? Det er null, ja, for det er flatt på toppen. Nå skal jeg kladde litt på siden, som vi ikke er nødt til å ha med på eksamen. Men jeg bare gjør det for forståelsen sin del nå. Nemlig at hvis vi plotter Q her og TC av Q her nå, så vil den her gå noe etter denne sånn sted her. Så hvis vi plotter en TC der, den der, så ser den sånn ut. Og vi ønsker jo å få minst mulig kostnad, og det skjer det selvfølgelig der. Og hva kan vi si da om akkurat dette punktet på grafen? Hva som gjør at dette punktet her skilles ut fra alle andre punkter på grafen? Ja, det er stigningstallet 0, med andre ord det er flatt. Akkurat der så er det flatt. Så hvis de legger på arket mitt akkurat sånn, så det er flott akkurat der. Og så er jeg litt usikker på om det står. Og da ser vi. TC er lik TC min, altså i minimum. Implikasjon. Brattheten er flat. Det betyr at den deriverte er null. Da er altså DTC... DQ er like null. Altså om du vil, så kan du få lov å skrive det her. TC derivert er like null, bare med en sånn strek over. Det bestemmer du om du vil bruke den ene eller andre notasjonen.
For siden det her bare en variabel å snakke om, så skjønner vi at det er Q vi skal derivere med hensyn på. I kapittel 8 så var det flere variabler, x og y for eksempel. Da må vi være mer nøyaktig. Men her kan vi velge om vi vil bruke den notasjonen for deriverte, eller Leibnizes differensialnotasjon med d, dq, og så videre. Ja, men da bare setter vi inn her da. Den her, setter vi bare den inn der. Og det her på en måte, denne, kan vi se på en sånn operator. Det ikke en del av vår teori, men det her på en måte en differensialoperator, som en derivasjonsoperator. Og den skal virke på TC. Slik at da tar jeg bare operatoren, d dq. Og den skal være lik null, og den skal virke på TC. Ja, men da bare sette inn for TC da, inn hit, og får. Det første leddet der, H, halve ganger Q, og så denne, pluss D ganger S ganger Q i minus 1. Er det nok som så hva jeg gjorde? Ja, det er helt rett. Jeg flyttet opp Q, sier han. Ja, jeg flyttet opp Q, og med hvilken pris er det de må betale? Minus 1. Så det å flytte den opp fra kjelleren, altså ta den opp fra kjelleren og opp, det betyr at vi kan ta den opp, men da er det minus 1. Og grunnen til at det er lurt, da kan vi bruke vanlige derivasjonsregler. Så x deriverer vi denne, hva får, q deriverer denne, hva får vi da? Ja, bare h halve. Pluss, og dette er jo bare en konstant, ds er bare en konstant, så det blir d ganger s, og så q deriverer denne og får minus 1 ned, ja, minus 1, ganger q opphøyd i minus 2, ja, og det skal være lik 0. Rett. Er det noen som ser at denne ligningen her og denne ligningen der er faktisk det samme? Det er to, kanskje en, i hvert fall to, tenker jeg, mellom regninger som kommer derfra til dit. Men jeg har i hvert fall så mye erfaring nå, og kanskje dere har det hvis dere har gjort oppgaver, at dere ser med stilmetoden at dette og dette er det samme. Er det noen som ser det? Ja, det er bare å bytte leddet på andre siden og gangen med Q. La oss bare gjøre det nå for sikkerhets skyld. Og der står det minus 1, så jeg flytter hele det greia her. Hele denne, flytter bare på andre siden. Sånn, da får du H halve. Er lik, og så får hele den der over, og så blir minusen da til pluss. Så det blir DS. Ja, om du vil dele på Q i andre da, hvis du gjør det sånn. Så bare gangen med Q på begge siden. I gangen med Q her, og så gangen med Q her, og da vil den ene Q'en der gå med den ene Q'en der, og jeg står igjen med det her. Ferdig. Dette er lagerkostnaden, H halve Q, H halve Q. Dette er ordrekostnaden, DAS delt på Q, DAS delt på Q. Dette er ordrekostnaden. Med andre ord, når vi er i optimum, i dette tilfellet,
Selvfølgelig er det et minimum, for vi ønsker å minimere kostnadene. Det inntreffer når denne ligningen er oppfylt. Så minimum kostnad inntreffer når denne ligningen er oppfylt. Men denne ligningen her sier det at lager og ordrekostnaden er lik. Med andre ord, i optimum, akkurat når vi er her, så er de to kostnadene vi har, akkurat lik. Med andre ord, i optimum, hvis den er 7, så er den 7 i optimum. Hvis den er 13, så er den 13 i optimum. Men det at de er like, skjer bare når vi er i optimum, altså minimum. Neste oppgave. A, B, C, C, er det? For å være sikker på at ligningen den her representerer et minimum og ikke et maksimum, så må vi gjøre andre derivert testen. Og da skal vi vise at andre derivert er det her, og argumentere for hvorfor at denne ligningen her impliserte at det her faktisk er et minimum og ikke et maksimum. For en ting er å derivere. Altså det kunne jo vært sånn som det her. Her er også en derivert lik null. Så hva som gjør at vi vet at dette er et minimum og ikke et maksimum da? Jo, enten kan vi, ja. Når Q øker med 1, så blir økningen mindre. Ja. Så verdien går under, så blir det mindre. Ja, når Q øker, så blir verdien mindre. Ja, det er riktig. Men det er helt riktig som du sier. Man får gjøre det på en skikkelig vår metode som er liksom vanntett. Det er helt riktig som du sier. Argumentet er riktig. Da ser vi på den andre derivert-testen. For andre derivert-testen, dette kan du si er på en måte første derivert-testen, da finner vi optimum. Det er det vi bruker første derivert-testen til, for dette er bare engangsderivasjon. Og da finner vi når denne er flat. Men for å avgjøre, så vi finner dette punktet, ved hjelp av første derivasjonstesten. Men andre derivasjonstesten, den brukes for å finne ut om vi er et minimum eller et maksimum. Og da finner vi oppgave C, viser, og det her må dere gjøre da. Jeg har ikke tenkt å gjøre det på tavla, jeg tenkte bare ta argumentet, at den andre deriverte av TC, andre deriverte med hensyn på Q i andre, det er 2DS delt på Q i tredje. Det har jeg ikke tenkt å ta på tavla, jeg vil ta argumentet først. For 2'en er jo positiv, D'en er positiv og S'en er positiv, det er bare positive størrelser. Og Q'en, det er jo et kvantity, det må jo være et positivt antall enheter. Da går ikke an å snakke om minus 5 dekk. Det betyr ikke at vi har manko på dekk, det går ikke an å snakke om det, minus 5 dekk. Så det betyr at det her, det er positivt. Ok, så det at dette her er positivt, hvorfor er vi da et minimum og ikke et maksimum? So what? So what? Andre derivert er positiv. Andre derivasjonstesten er positiv. Ok. So what? Ja. Ja. Kanskje være maksimum, for det vokser fra bunnen,
Ja, det er riktig. Jeg ville sagt det på følgende måte. Det er riktig som blir sagt her på første benk. La oss se på denne. Her, på en måte, vi er på vei nedover her. Det er vi. Så den deriverte her er negativ. Men på en måte, det går på rette veien, på en måte. Så den andre deriverte, det er om utviklingen, litt forenklet sagt, om utviklingen går rett vei. Uansett om du faktisk er på vei oppover eller nedover, så sier noe om utviklingen, om det går på en måte rett vei i det lange løp. Så her ser vi, ok, på tross av at det går nedover her, så er vi på en måte, det blir mindre negativt, og så blir vi på vei oppover til slutt. Så når det går rett vei, når det er positivt her, så går det på en måte rett vei. Altså utvikling. Riktig retning. Og det er det som skjer her, at den andre deriverte, selv om den første deriverte er negativ, så er det på en måte, det går rette veien i det lange løpet. Mens her da, her er den andre deriverte negativt, for på tross av at du er på vei oppover her, så er utviklingen negativ. I den forstanden at det går ikke bra til slutt. Litt forenklet sagt. For bare utviklingen er sånn at ja, det går nedover etter hvert. På tross av at vi er faktisk på vei oppover her, så kjenner vi at vi går mindre og mindre oppover. Oi, det her går ikke rett vei. Vi er på vei oppover riktig nok, men det blir mindre og mindre bratt. Og til slutt så går det utenfor. Så den andre deriverte, si noe om den første deriverte er positivt eller negativ. Så den andre deriverte, si om utviklingen er på rett vei. Så la oss se hvordan vi gjorde det i fasiten her. Ja, jeg tror ikke jeg har skrevet noe her faktisk. Det burde jeg gjort. Jeg burde skrive det jeg har sagt nå da. Siden, og da skriver jeg sånn. Kan dere gjerne skrive på dere? Siden en andre deriverte, og skriver jeg sånn da, er positiv, så er TC QI dette tilfellet et minimum. Der jeg vil skrive. Altså, siden den andre deriverte er positiv, så er QC-en i dette tilfellet her, når ordre- og lagerkostnaden er lik, et minimum og ikke et maksimum. Hvor mange av dere greide en oppgave der selv, opp med han? 5 stykker? Ok. Var det en litt vanskelig oppgave? Den andre deriverte? Ok, vi tar det som et ja. Da går vi på neste. Vis at ligning 30 er ekvivalent med E og Q-formelen. Altså, vi skal vise at denne formelen her og E og Q er den samme. Hva gjør vi? Denne kan vi nesten gjøre på en linje. Hvordan gjør vi det her i prinsipp? Vi skal komme derifra og til E og Q. Hva gjør vi? Kommer derifra til E og Q. Ja. Vi løser med hensyn på Q. Jeg vet ikke om jeg tenkte å gjøre det på tavla en gang. Fordi at det er såpass rett frem. Vi skal bare løse med hensyn på Q. La oss se hvordan vi gjør det. Vi skal ta utgangspunkt her. Vi starter her. For det er det vi har blitt bedt om. Dette er startpunktet vårt. Oppgaven består i å komme derifra og til E og Q. Og E og Q, det er bare å løse med hensyn på Q alene. Tre linjer. Ferdig.
i en tolkning av E og Q-formelen. Det var litt dumt at jeg hadde visket ut akkurat den her, da man la meg tegne den om igjen her. Veldig sånn forenklet. Der, total cost som funksjon av Q. Og her er Q-stjerne, bruker det ofte. Det er akkurat det minimum her, men det bruker også E og Q. Hva er E og Q for noe? Opp med Jan og fortell meg det muntlig. E og Q, hva betyr det? E og Q er en formel, men hva betyr det i virkelige liv? Ja. Ja, det er det det står for, ja. Economic order quantity, det er helt rett. Det er helt riktig at det står for, men det er ikke svaret på oppgaven. For det er bare navnet, men jeg er her interessert i noe annet, nemlig tolkningen. Hva betyr E og Q-formelen? Ja, det er helt riktig, men det var ingen som hørte det, men det er verdt å si høyt. Så E og Q, det er den ordrestørrelsen, Q-stjerne eller E og Q, som er sånn at vi får minst totalkostnad, at den totale kostnaden blir minst mulig. Så det er den ordrestørrelsen, så mange dekk vi må bestille i slengen, for å få minst mulig lager- og ordrekostninger. Det er helt rett. Og det har du tatt å skrive med en setning, og så ferdig. F. Vis at den totale kostnaden er minimum gitt ved dette. Den tror vi skal ta og gjøre, for den tror jeg mange hadde trøbbel med. Oppgave F. Hva er oppgave jeg spør om her? Det her er argumentet. Q-stjerne, eller E og Q, det er den ordrestørrelsen. For eksempel, vi bestiller 100 dekker slengen. Men hva er den faktiske kostnaden da, i minimum? Så det betyr at vi skal finne den her. Vi skal finne denne her kostnaden, hvis du kaller den for TC min. Så er det denne kostnaden vi skal finne. Altså akkurat den høyden her, om du vil. Hva er den faktiske kostnaden akkurat i bunnpunktet, akkurat nede i dalen? Anna, så det jo, den her er jo faktiske kostnaden. Og hvordan skal vi angripe en oppgave her i prinsipp? I prinsipp. Ja, vi setter inn for E og Q, for denne gjelder jo for hvilket som helst Q. Denne er i hvert fall alle Q-ene. Men da bare setter vi inn den spesielle Q-en der, slik at TC min, det er jo like det samme som TC, men med E og Q innsatt. Det betyr at vi i stedet for Q her nå, så setter vi inn E og Q. Ja, men da gjør vi det da. På halve E og Q, pluss D ganger S, delt på E og Q. Hva gjør vi nå? Fyll inn for E og Q, ja, for det har vi jo et uttrykk for. Ja, nå har jeg visket ut da. Eller, jeg har ikke gjort detaljene der. Men her står jo E og Q. Da setter vi inn da. O halve gange kvadratrota. 2DSH. 2DSH. Pluss D gange S delt på. 2DSH.
Legg merke til en ting. Her står det det vi skal gjøre. Ser du det? Den første linja her. Den står der. Slik at de hjelper dere med starten. Men jeg kjenner jo det at vi et stykke unna her da. Her er det ikke bare en linje og så er vi ferdig. Her må vi faktisk gjøre litt regning. Hva gjør vi? Ja, betrakt litt for seg selv og korte ned litt. Så her skal jeg vise hva jeg vil gjort. Viste dere et lite triks akkurat i den sammenhengen. Det er litt triksete, men det er et ganske bra triks. Hvis vi har x, er dere enige at x er det samme som kvadratrota av x i andre? Kjøper dere dem? Grunnen til at de gjør det trikset der er at her er det kvadratrot, og her er det kvadratrot. Så hvis vi ser på en kvadratrot her, jeg ønsker å få den der også på kvadratrotform, for da er det mye enklere. Så hvis de tar i andre der og i andre der, og så kvadratrot, så dere hva jeg gjorde? Altså jeg brukte bare trikset her. X er bare whatever i andre kvadratrot, right? Kanskje jeg gjør det her da, jeg tar i andre og kvadratrot. Det er lov, right? Ja, hva er poenget med det da? Jo, for nå er alt sammen kvadratrot, og det betyr at da kan du sette en kjempe kvadratrot på den der pluss en kjempe kvadratrot på denne. Men det er en pluss her altså. Det er den der. Slik at du kan ikke ha en kvadratrot på hele dyret. Det går ikke. Du må ha kvadratrot når det er bare ganging mellom. Sant? For det er ganging eller delt på. Da er det lov å ha en stor kvadratrot. Så gjør vi det da. Får vi den her. Kvadratrot. Det er h i andre. Delt på 2 i andre. Gange 2ds delt på h. Right? Da bare en stor kvadratrot. Og så bare bruker jeg den der. H i andre, 2 i andre. Og så den der. Gjør vi tilsvarende her. Først da så setter jeg den store brøkstreken. Og ovenfor så har jeg den der. D i andre, S i andre. Og under så har jeg en karen der. 2, D, S, og så en liten brøkstrekk H. Jeg har også lyst til å rekke opp en hånd og fortelle meg hva jeg skal gjøre nå. Ja. Kansellere, ja. Det er helt rett. Så hva kansellerer jeg? Ja, da ser vi at h i andre der, det er h ganger h. Så den ene h'en der går mot den ene h'en der, for det er til gange mellom. Og ting kansellerer hvis og bare hvis det er gange eller delt på. Så den står oppe, og den står nede. Det er to h'er oppe, og en i kjelleren, da går den ene der mot den ene der. Og her da, her er det to i andre. Om vi vil da, så kan vi skrive det sånn. Det er jo samme som to ganger to. Og da går den ene toeren der mot den ene toeren der, og den toeren overlever. Ok. Skal vi bare forsiktig her. D i andre, skal vi skrive det som D ganger D. Skal vi gjøre det? For det er litt enklere.
Så hvis vi skriver den d i andre, tar vi bort den, og skriver bare d ganger d. Right? Og s i andre er det samme som s ganger s. For da ser vi at her er hovedbrøkstreken. Den ene s-en der går mot den s-en der. Men den d-en der og den d-en der, den kansellerer. Right? Og så kan vi gjøre ett triks til. Eller skal vi se, det var ikke så godt eksempel. Det jeg gjør, og ikke så godt eksempel det, for det jeg gjør nå, den h-en der vil jeg ha bort. Vi tar bare og gange med h. Hvis det ganger med h der, hva må jeg gjøre oppe da? Hvis det ganger med h der nede under brøkstreken, hva må jeg gjøre over brøkstreken? Gange med h. Og det er lov å gjøre bare på ene del. Det er ikke sånn venstre og høyre greier. For det jeg bare gjort her nå, det er bare egentlig det som sto her faktisk. Ja. Det var ikke så dumt det likevel, kanskje. 7 er lik 7, og så tar jeg dele, gange med 3 og dele med 3. Og så på en måte, det gjør jeg bare på ene siden, for dette er jo bare en ener. Så du må ikke blande med hele venstre siden, ganges med hele høyre siden, og så videre. Det er bare på høyre siden uansett dette her. Det er bare på høyre siden. Jo, det er på høyre siden på ligningen hele tiden. Ja, jeg er på høyre siden hele tiden. Helt rett. Så, nå kan vi se. Hva var vitsen med det? Jo, da går den mot den. Og jeg står igjen bare med toeren i kjelleren. Så la oss sjekke det her nå. Bare ta ett steg. La oss ta den første først. Hva overlever i toppetasjen her? En H, en David og en Sigurd. Hilde, David, Sigurd. Og hva overlever her i kjelleren? Toeren. Så er det bare en halv. Og så er det DSH. Right? DSH. Pluss kvadratrot. Hva som overlever her da? DSH. DSH. Og hva overlever i kjelleren? Kun toeren. En halv. Ja, jeg har lyst til å skrive det her oppi for dette. DSH pluss en halv DSH. Hva nå? Ja? Hva sier jeg? Du ganger med to på begge sider. Du ganger med to på begge sider. Nå vet jeg ikke helt å forstå. Ganger med to, hvordan mener du? Hvis du tar en halv, så får du en. Ja, du mener med ganger med to opp og nede? Gå. Nei, det er ikke da, for du mener, nå er vi ikke ganger med to her, så må vi ganger med to her. Jo, men det har vi ganger to bare med venstre side. Nå må vi gå da, men vi ganger med høyre side. Så der er høyre-venstre. Så det, der må man være forsiktig. Men det var et veldig bra poeng. Et veldig bra poeng. For vi kunne ha ganger med to. Men da må vi ganger alle disse her med to. Fordi, så her, det var et veldig godt poeng. Dette var et godt poeng. Dette er så viktig at, dette må dere følge med på. For her har jeg sett at en del har gjort feil. Det vi gjør her, det er venstre side lik høyre side lik høyre side lik høyre side lik høyre side, lik høyre side. Right? Det er det vi gjør her, for her har vi høyre side. Og det her er nei. Sånn. Der har jeg gjort det heldigvis rett. Der er vi venstre side, og her har vi
Høyre, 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 høyre. Og det som er lov, det er å ta venstre side lik høyre side, ganger med to der, og damme ganger med to der. Men hvis du gjør dette her, i en sånn situasjon, da må jeg gjøre dette. To, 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 to. Og det er tungvint. Det gjør vi aldri. Da må vi eventuelt skrive opp ligningen en gang til da. Slik at vi har det på en formen her. Skriv det på høyre side, venstre side. Og så ganger med to. Da kan vi ikke skrive det sånn. For da får vi en toe over hele fjøla. Et veldig bra poeng. Men jeg vil gjøre det på en litt annerledes måte her. For jeg har ikke lyst til å gange med to her. For hvis du gjør det, så må jeg ha to, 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 og det gidder ikke. Men se her. Dette er jo like, er de ikke det? De er like. Så dette her er bare to ganger kvadratrota. Right? Enig? Men skal vi gjøre trikset vårt da? To, hva er det samme som? Kvadratrota av to i andre? Ja, men da gjør vi det. Da skriver vi sånn. To i andre kvadratrot. Gange kvadratrot. Right? Og da har vi lov å ta en kjempe kvadratrot. Og da blir det her. To i andre ganger en kjempe kvadratrota, og det er en halv. Det var oss. Hva er to i andre halve? Hva er to i andre halve? To. To. D. S. H. To strekk foran. To strekk bak. Ok, opp med hånden og vær ærlig. Hvor mange har gjort en oppgave der opp med hånden og fikk det til? 1, 2, 3, ja, det er under 10. Ok. Hvor lett eller vanskelig den er? 10 er det vanskeligste. 1 er lettest. Hvor vanskelig var en oppgave der? 5, 3, 8. 8, ja, 6. Så det er på øvre halvdel da. Det er en 7-8-er, 6-7-8-er, 9-er kanskje, 5, 10-er, ja. Det er der oppe et sted. Ok, vi tar oss en pause, og så fortsetter vi etterpå. Vi fortsetter begge timene etterpå, så da blir det vanlig gjennomgang som dette her. Det blir ikke øvingstime, for vi er jo ferdig nå, er vi ikke? Det var innlevering av øving 5-6 i går. Så da fortsetter vi i øvingstimen og går gjennom og diskuterer.